Mitt navn er Marianne Elisabeth fra Team Bisvav Dog Training. Og i samarbeid med Telenor og Dyre Day så skal jeg og hundene teste noe som heter for Mitt Spor. Det er den her. Det er en sånn kul gadget-ting. Jeg som er gadget-freak, jeg elsker sånne ting. Hvis alt som står på reklamen til det her stemmer, oh my god, da må det være gull verdt for hundeeiere. Det Mitt Spor er, det er rett og slett en GPS-enhet som man fester i halsbåndet eller i selene på hunden. Sånn som jeg har gjort her på mine. Her sitter samtlige i halsbåndet på hundene. Den kan spore i samtid, den kan ha geofence, og den kan tracke turer. Sånn som nå er vi på tur opp på jordet, ikke så langt fra der jeg bor. Nå skal vi opp på jordet der sånn, og tralle og gå tur. Så når jeg kommer tilbake igjen, så kan jeg se hvor langt jeg har gått, hvor mye jeg har gått. Hvor fort jeg har gått, hvor lenge jeg har gått, antall kilometer, og i det hele tatt. Jeg elsker sånne ting. Jeg er virkelig gadget-free på det. Her har jeg da satt i gang turen på appen, og så ute og går på turen bisne. Og som dere ser, samtlige hundene har på seg GPS-enheten, og den er jo ikke til genering, for det er ingen som merker at den er på. Så da kan vi jo spore turen vår, noe jeg synes er kult. Appen var faktisk merkverdig kul. Det var merkverdig som det var veldig mye informasjon man kunne få ut av det. Fordi at ved at hundene hadde på seg GPS-en hele dagen, så kunne jeg gå inn på appen og styre om, ok, nå er vi på innsida av geofence-området, så da skal jeg ha beskjed hvis dere går på utsida, eller nå skal vi gå ut på tur, nå skal jeg registrere hele turen min fra A til Å. Hvor er du nå? Kan jeg trykke C-posisjon? Så liksom alt skjedde i appen, og jeg synes det var helt konge å kunne ha den kontrollen. Her ser dere GPS-enhetene også på hundene, og den skal være vanntett, for jeg testet den da i 1,5 meter snø, og merket ingen forskjell på det. Så den må også testes når den skal bades i sommeren. Nå er ikke det her det faste halsbåndet jeg bruker på hundene til vanlig, men når jeg gjør ting som har med GPS-en å gjøre, så velger jeg det båndet her. Fordi at mekanismen for å sette fast GPS-en, den er klønete. Sånn at å sette den på selene synes jeg var vanskelig, med mindre du brukte strips eller mjukla det til på en annen måte. Når du har flere hunder, så var det en ting som irriterte meg bittelitt. Det var at alle tre var dønn like, så jeg skrev med tusj bakpå. Og det går jo da av, som dere ser. Geofence, motta varsler hvis hunden forlater et definert område. Dette angir du enkelt i appen. Og jeg trenger liksom ikke å gå gjennom prosessen for hvordan man gjør det, for det er veldig steg for steg, både i bruksanvisninga, i appen og på nettet, ikke minst. Så akkurat den prosessen trenger jeg ikke nødvendigvis å gå gjennom, men det jeg kan gå gjennom er geofencen og hvordan den funker. Jeg er borte på treningsplassen her nå, og så er hundene i treningsbingen bak meg her. Og hvis noen av mine hunder har på seg GPS-en, bortsett fra kanuten, for den sitter jeg med her, kommer seg på utsida der, det er en feilmargin på kanskje maks 15 meter, så sier jeg på min telefon, plingling, nå er bikkja på utsida. Valborg på utsida, Vegard på utsida. Og jeg har testet litt med den, lagd diverse områder og sendt hundene på utsida for å se om jeg får beskjed. Og i og med den da oppdater seg ganske ofte, så får jeg faktisk beskjed kjapt om at nå er det en hund på utsida. Så jeg er veldig fornøyd med den geofence-biten, og det betyr at jeg gleder meg til å reise på campingturer, og sette av geofence-området rundt der vi er, kanskje. En tur opp i skaven, og så kan vi parkere campingvogna, og så hvis du holder deg på runden her sånn, hvis du er på utsida, så får jeg beskjed. For vi camper gjerne på steder hvor vi får være litt i fred. Venninna meg vet jeg bruker den fast på campingplassen, så hvis hunden på mot formodning er utenfor et område hun har satt opp, så får hun beskjed med det. Så for hunder som stikker av og sånn, så må det her være helt genialt. Jeg er fornøyd med selve enheten, men jeg mener at det er jo begrenset hvor mye den kan registrere ved at den får signaler cirka hver 10. sekund, og det er ingen andre tracker som jeg har prøvd å teste, for dette er vel den 4. eller den 5. som jeg for min del har testet. Dette er den eneste jeg faktisk har vært fornøyd med. Jeg ser nå at det har kommet flere på markedet, og jeg har testet en av de andre nye som har kommet nå, finnes ikke fornøyd. Den skrudde seg av, og i det hele tatt, denne her har jeg aldri til dags dato, altså sponset eller nei, den har ikke skrudd seg en eneste gang. Så står det at du bør lade den cirka en gang om dagen. Det trengte jeg ikke, jeg lader cirka annen hver dag. Jeg sjekket her om dagen hvor lenge jeg kunne ha den på, og du får beskjed at nå er det så og så mange prosent igjen, nå er det så og så mange prosent igjen. Det får du hele tiden beskjed om når du når en viss grense.
Og da holdt Vega sin holdt faktisk i 5 dager. De tre tingene jeg desidert mest fornøyd med her, det jo de tre tingene som de også drar fram. Det sanntidssporinga, det hvor du hen? Altså, hvis at du mot formodning skulle stikke av eller noe, og jeg ikke har på geofensen, så kan jeg se hvor på kartet de og så kan jeg gå i den retningen. For hvis her om dagen så stakk varvål ned til naboen, mens jeg hekta han på nabobisja her om dagen, og hun var langt oppe i høgget her. Så da kunne vi bare trykke hvor du hen, og så gikk vi og ventet. Og så er det da at du kan ha flere på igjen, og så er det aktivitetsmåleren, og så er det geofensen. Men jeg, for mitt bruk og meg, som Gadget Freak Deluxe, I love it. Den absolutt å anbefale. Så er det da de vante spørsmålene, Q&A-spørsmålene jeg har fått. Må man ha Telenor-abonnement for å kjøpe den og for å bruke den? Nei, det må du ikke. Hele greia, denne her, per dags dato, koster 790 kroner. Og så er det 79 kroner i måneden i abonnement, og det det. Absolutt verdt. Både for som sikkerhet for hunden, hvis du har hunden som stikker mye av, eller hvis du er gadgetfreak, sånn som meg generelt. Og det å registrere turer og sånn, jeg synes det helt konge. Dette faktisk et av mine nye favorittprodukter, og absolutt å anbefale. Men på grunn av et par små bugs, så får den terningkast 5. Så ikke helt full pott, men terningkast 5 fra oss i Team Bisson.